Nå har vi servert I over 10 år I våre restauranter. Det ingen andre retter som har fått så uoppfordret positiv respons som den. Og det forteller meg at det ikke bare gøy å ta vare på tradisjonen, men det også viktig å ta vare på det fordi at det smaker så fantastisk. Skreien jo... Vi vil jo ha skreien. Her et godt egnet eksemplar til det jeg bruker da. Ja, først og fremst persetorsk spesielt for Bergen fordi at den genuint en bergensrett. Metoden bergens. Så nå skal vi persetorske. Og da setter vi den inn med 50% sukker, 50% salt. Sånn. Perfekt, det passer perfekt. Press. For meg så pleier jeg alltid å si at det tre ingredienser som veldig viktige. Selvfølgelig torsken. Og så en eller annen smørsaus. Og vi lager sånn fransk, som også heter beurre, men så har vi sider fra Hardanger igjen I stedet for hvitvin. Det vår variant, og det synes jeg passer veldig godt I Bergen, når sideren blir så flott og god. Og så liker jeg veldig godt å ha en eller annen form for ertestuing til. Helst av grønne, frosne eller ferske erter, hvis man får det. Alle moderne samfunn leter jo etter en identitet. Og veldig ofte så handler det om kultur og mat og drikke. Og persetorsken etter min mening den viktigste bergensretten. Tradisjonelt sett så var jo den servert med eggesmør og poteter og gulrøtter. Enkelt og godt. Nå har vi gjort det litt mer moderne tilbehør, men fisken den samme. Og det det som det viktige. Blant et par andre retter så persetorsken et must å smake. Altså det som jeg har sagt, det den viktigste retten I det bergenske kjøkkenet, og det den beste.